Veldig spennende. Nei, nå låst det. Nettopp fått, der var det litt mørkt. Nettopp fått. Ja, det var bare mørkt. Det er et film jeg liker hver. Det her... Bestemt. Den har vært ganske rolig i dag, så nå beveger den seg endelig litt. Det er natt også. Men jeg tror ikke Belle er veldig fotogen. Det virker ikke sånn. Jeg kommer tilbake med bær. Se hvor jeg har plassert buret. Hørte å gå frem med åpent bur. Klaskommoden. Skal bare slå av. Rock i hårer her. Det er ikke så veldig ofte den rører på seg, men... Ja, nå så har jeg ikke hatt den så veldig lenge da, så jeg har bare tatt den et døgn en gang inne. Men, hvor rører den litt på seg nå? Her er litt vatten. Kanskje for å vite at dette skjer at den faktisk drikker noe for første gang. Du skal fylle opp med litt vatten, ja. Lunka vatten. Skal jeg få litt rønnbær? Åh, men det er så uskarpt. Jeg synes det rett og slett er utrolig fascinerende. Og det er ikke så veldig stor. Sånn i... Oi, for sånn. Det skjer i forhold til fingeren min, så... Så kommer det rett like lang som... ja, hele fingeren min. Hva skal du maten? Ikke hvor jeg har lagt maten. Ja, kan vi vise temperaturen. Den der. Den viser den skal stå sånn midt mellom, ja, så litt over 7. Det er altså temperaturen, varmen. Her er fuktigheten. Den, hvis den er på, hvis den er alt for nærmere rød. Ja, den skal være sånn på midten, sånn cirka den her. Og den skal være, ja, de, kort sagt, de står sånn som de skal stå, sånn cirka. Nå er du litt kjedelig igjen. Bra, du rører på det. Ah, jeg fikk ikke filmen så bra ned. Søte godt.
Skal du få høre i fred? Sånn. Når jeg åpner vinduet, da klatrer jeg den. Nei, nå skal den, drikke at nå. Eller... Jeg har jo ikke sett den å drukke igjen, da. Jeg har brukt så lang tid på å finne ut hvor maten har plutselig gjort av seg. Og så fant jeg ut at den har gjort av seg samme plassen igjen. Den skal bare dytte ned. For det skjer oppi... Det har tålt. Det har gikk ikke så bra. Skal vi se. Hvis det filmer... Der! Ser dere? Ah, det er skarpt. Det der har jeg dyttet med en gang før, så da må jeg gjøre noe av. Åh, jeg kommer ikke inn fingeren her, vet du. Da må jeg gjøre det samme igjen som jeg har gjort før. Vart der, ja. Prøv å dytte den litt ned. Ja, du skal ned. Du skal etas. Åh, jæven. Jeg skjønner ikke du ikke har lyst til... Du. Der! Datten er nå, men jeg vet ikke helt hvor den datten er. Ja, nå rører den på seg et... Skal finne ut hvor maten vart av. Der! Nedi. Der fant den er for godt å dette ned. Men, har du noe mer, har du lyst til å si noe mer før jeg avslutter? Jeg tar det som et nei. Da skal jeg ta og redigere et par bilder. Altså ingen som jeg gidder å skrive til meg på Skype siden sist. Så da reblogges oss.